Kjære mamma og pappa. Hvis dere leser dette, har jeg mest sannsynlig forsvunnet mot min vilje. For å gjøre det lettere for dere å finne meg, har jeg skrevet ned en del brukernavn og passord som dere vil ha bruk for. Jeg har antagelig mobilen min med meg. Husk at den kan spores. Nedenfor har jeg laget en liste med de brukernavn og passord dere vil trenge. Her står det Facebook, PIN-kode til mobil, passord til Hotmail, Instagram og Snapchat. Husk at jeg er veldig glad i dere.